Hei og velkommen tilbake til en ny video på denne kanalen her i dag. I dag skal jeg vise dere litt ting. Og det er at jeg har begynt med noe som dere kanskje liker å drikke. Og det er endelig julebrus. Jeg er skikkelig å begynne med litt det før Halloween. Synes jeg også. Jeg synes det er godt å begynne med det litt før Halloween og sånn. Så da har jeg begynt med dette her med litt julebrus. Så vi har fått med julebrus. Og kjøtte jeg på Grans. Og så har jeg kjøtte på Rema 1000. Så kjøtte jeg den i går. Men den har jeg panta allerede. Så ja. Så dette er det jeg hadde kjøpt meg i dag. Så jeg håper den smaker god julestemning, så jeg får litt god julestemning etter hvert også. For nå nærmer det oss snart seg jul, og det er litt fint å begynne med det før Halloween. Det smaker fortsatt jævla god. Det smaker fortsatt jævlig god. Det gjør den altså. Det smakte ordentlig julestemning. Det smaker fortsatt jævlig god, selv om det er Halloween og sånn, snart. Her er jo snart Halloween, og da er det jo litt kjekt å begynne med litt julebrus og sånt. Det smaker fortsatt jævlig god uansett. Det gjør den absolutt. Altid så smaker det jævlig godt, selv om det ikke er helt jul her enda. Men det smaker jo fortsatt jævlig god for det om. Det gjør den altså, det lover jeg deg. Det er jævla kjekt å starte før Halloween med julebrus, altså. Det synes jeg. Absolutt. Det skal vi smake på. Det er dritgodt. Det smaker jævlig godt. Unnskyld meg. Haha, god jul da. Smaker digg. Og så skal jeg si en liten ting også. Før jeg avslutter videoen. Jeg skal lage en sånn julebrustest i år. Da skal jeg smake på alle julebrusene som finnes, og det skal jeg smakteste da. Så det blir gøy. Så jeg får se hvem jeg liker, og får se. Og det skal jeg gjøre i år, men jeg vet ikke når jeg skal gjøre det. Men det gjør jeg før jul og sånn. Eller når det er jul og sånn. Det kommer jeg i hvert fall til å gjøre. Så det blir gøy. Så jeg gleder meg til dette her. Det blir bra. Så ja, så tusen hjertelig takk for at du så på denne videoen. Så snakkes vi i neste video, om ikke så alt for lenge. Ha en fin dag, folkens. Ha det godt! Tusen takk for at du så på denne julebrus-videoen. Så håper jeg du likte den. Og gjerne legge en tommel opp hvis du likte videoen. Så tusen takk for at du så på denne videoen. Så snakkes vi i neste video, men ikke så alt for lenge. Ha en fin dag, folkens. Ha det godt!